Hei, og velkommen tilbake til en ny video her på min kanal i dag. I går så hadde jeg faktisk klippet meg, jeg har akkurat stått opp allerede nå. Og så, ja, jeg har klippet meg hos frisøren i går. Så fikk jeg denne pennen her, som i premie. Så jeg har klippet håret, jeg blir klippet av håret mitt, eller... Jeg har blitt klippet håret mitt. Så jeg håper du synes jeg ser fin ut, håper jeg. Så det kommer til å vokse litt fort ut igjen, men... Og i dag skal jeg til Langesund. Men det blir senere i dag. Så da fikk jeg denne premien her. Der det står telefonnummeret dens. Til frisøren, og alt mulig da. Så det er det det står på den. Så da, ja, jeg har klippet håret mitt i dag. Skriv ut om kommentarfeltet på om jeg synes jeg var fin, eller hvor du har klippet deg, eller noe sånt nå. Til du som lurer på sikkert hvor jeg klippet meg. Jeg klippet meg faktisk på solfrisør. Der har jeg klippet meg. Så det har vært bra. Så da, ja. Da ses vi i neste video. Ha det!